Ja, her er vi på Andorra. Opp mot Andorra. Andorra. Man ser jo veien der borte, man skal kjøre opp. Så her er det i alle fall til fjells. Yes. Sånn er det. Jeg er på tur fra Livia til Andorra. Jeg kjører ikke gjennom tunnelen. Jeg kjører fjellveien, for det er jo da man får se. Hvordan er det? Yes.